Vi prøver det. Takk og lov. Det er noe som jeg har lyst til å dele med dere her nå i kveld. Og du vet, jeg er veldig opptatt av at Gud har en plan. Og nå i høst, på seinsommeren og høsten, så har jeg hatt noen teltmøter i bygda der vi bor nå, og i Åmli, og det var veldig fint. Det var ungdom som ble frelst, og vi hadde dåp i elva der, og det var veldig, veldig flott. Og det som i grunn har gått igjen hele høsten, og for min egen del også, det er at Gud har en plan, og det er med hver enkelt en av oss. Jeg tror det er så viktig at vi er åpne for hva Gud har for hver enkelt en av oss. Vi har ofte lett for oss å tenke at ja, nei, den er jo så flink til det, og den er så flink til det. Og så setter vi oss litt sånn på siden selv og tenker, nei, dette her er nok ikke noe for meg. Men du skjønner, Herren han bruker den han vil. Der hvor en hellig ånd får lov til å komme til, der brenner pinsen sin. Så er det ikke om å gjøre for deg og meg å ha noen veldig flotte talenter, men la den hellige ånd få lov til å komme til, så bringer han alt sammen, hva Norge trenger, hva Oslo trenger, hva familie, slekt og venner trenger. Det sørger Jesus for. Og jeg er så takknemlig for at det Gud gjør i disse dager. Jeg satt hjemme på heia, og så hadde vi holdt på med noe ved, og så satt jeg meg ned i sola og tenkte, å du og du, nå er veden på plass. Nå kan snøen komme. Det er et fryktelig snøhøl jeg bor i. Veldig mye snø. Men da jeg satt meg ned i sola, tenkte jeg, å, dette var herlig, nå er veden på plass. Så begynte Herrens ånd å tale til meg, og hvor mye liv det var. Du skjønner, det var så mye sånne flotte løvtrær og mange farger, og så begynte det også å blåse litt oppå der, og så begynte disse bladene å blafre, og det begynte å bli veldig liv. Og det er det jeg tenker, Gud, han ønsker liv. Gud skapte, og det er noe med det Gud gjør også i dag. Han ønsker at det skal begynne å bli enda mer liv og begeistring iblant Guds folk. For uansett hvor jeg kommer, ja, du skulle vært her på 50-tallet, Håkon, nei, da var det sterkt. Ja, det skulle ha vært der, og det skulle ha vært der. Men så oppdager jeg det at Herren, han er jo den samme. Og det er det Herren ønsker i våre liv, det er, hvis jeg får komme til i ditt liv, så skal du få oppleve disse herlige strømmene som en gang var, dem er de samme. For Gud er en nuets Gud. Han er ikke en Gud som bare var der bak, eller bare skal bli der fremme. Men Gud er nuets Gud. Han er i kveld, så er Gud Gud. Amen. Og det er dette som jeg tenker, kjære Gud, vi trenger virkelig en skikkelig rotblaute av den hellige ånd iblant Guds folk i dag. Et kraftig rotblaute, sånn at det skal bli så gjennomsyret av den hellige ånd, at mennesker skal få oppleve at det, sannelig dette her hadde vi jo for før i tida. Ja, dukker opp igjen dette her galskapen. Ja, halleluja! Amen, for du skjønner, Herren er nøyaktig den samme. Du, vi er blitt så pene og pyntelige at det er nesten forferdelig. Men Herren ønsker å blåse liv i oss på nytt igjen. Halleluja! Takk og lov! Amen. Femte Mosebok. Og dette her synes jeg er veldig, veldig flott. Du vet, Herren, han har en plan. Og ja, akkurat det, noe av det jeg kommer til å si i kveld, det har jeg aldri talt før. Så det er spennende, vet du. Men det står her i 5. Mosebok, kapittel 32. Så er det et vers som jeg har sitert opp på Seljord. Jeg siterer sikkert både her og der, men Guds ord er like levende. Og så står det her i 5. Mosebok, kapittel 32, og vers 11, så står det, som ørnen vekker sitt rede og svever over sine unger, slik bretta han ut sine vinger. Han tok ham opp og bar ham på sine slagfjær. Du skjønner, Herren, han har vist meg flere ganger, jeg har vært over hele Norges land og preket og talt Guds ord. Og en gang jeg var oppe i Finnmark, så var jeg oppe i Børselvdalen, og det var en veldig, veldig fin plass. Og så visste jeg at hvis jeg går bare litt grann sørover her, så kom jeg opp på et veldig flott fjell. For du skjønner, jeg visste at Børselvdalen lå der. Og nå var det blitt vår, og det begynte å bli grønt, og Børselvdalen er spesiell vakker. Veldig, med en krystallklar elv som kommer rennende ned igjennom. Og så begynte det å spire. Og jeg visste Børselvdalen lå der. Men det var jo ikke lenge siden jeg hadde kjørt forbi den. Så jeg visste det lå der. Og sånn kan det være også med oss som er kristne. Vi vet at det er der. Men vi har ikke helt grepet det. Vi har ikke helt sett det. Men vi vet det er der.
Och du skjønner, hvis jeg går opp på den toppen der, da vil jeg se Børselvdalen. Men når, for å komme opp på den toppen, så måtte jeg gå gjennom et grustak, der hvor store lastebiler kom og tok ut grus. Og jeg kunne godt gå ned i den der plassen der, for det var jo ganske lunt og trivelig ned i den plassen der, men det var grått og trist. Men det blåste jo ikke oppå der. Det var veldig stille ned i den dalen der. Men så begynte jeg å gå oppover den stien som førte opp til den varden. Og jo høyere opp jeg kom på den varden, jo mer fikk jeg se av Børselvdalen. Og jeg tror det er noe av det Herren, tror jeg vet det er noe av det Herren gjør i disse dager, det er at han løfter de menneskene som er villige til å bli løftet opp av den hellige ånd. Så blir de menneskene løftet høyere opp, høyere opp, høyere opp. Hvorfor? Fordi Herren har så mye mer han ønsker å åpenbare for hver enkelt en. Amen. Og hvor er situasjonen? Hvordan er det for oss i dag? Jo, Herren han sier, hele landet ligger der sånn. Det ligger der åpent. Det er ferdig til å inntas. Og du skjønner, når prestene satte sine føtter ut i arken, da stanset Jordan oppe ved byen Adam, og de gikk rett over. De gikk rett inn i landet, fordi arken banet veien. Hebreerbrevet taler om at han har banet en ny og levende vei for oss, like inn i helligdommen, priset være Gud. Og da er det om å gjøre at vi ikke skal sitte oss tilbake og tenke at, ja, men det er jo så lunt og godt her. Det blåser ikke heller. Nei, kjære gode Gud, vi må opp. Venner, reis deg opp, ikke i egen kraft, men i hans veldige kraft. I Kristus så har han utvalgt deg før verdens grunnvoll ble lagt. Halleluja. Og når disse ting begynner å gå opp for oss, hva skjer da? Jo, du kan ikke lenger ti still. Du kan ikke lenger bare sitte der med fingrene i fang og tenke, ja, ja, nei, det var et godt møte. Nei da, du må mye lenger enn som så. Nå skal jeg stige høyere opp. Halleluja. Og det er dette som Ørnemor gjør. Hun begynner også å ta bort dette bekvemmelige, fine. Det er jo godt, au. Men nei da, så kommer Ørnemor, tar bort den ene dundotten etter den andre, disse koseputene våre, og så begynner hun å stikke. Og vet du, i det øyeblikket det begynner å bli litt for ukvemt oppi dette redet, det stikker for mye. Det er ikke det at Herren fordømmer deg langt derifra, for det er ingen fordømmelse for den som er i Kristus. Men du skal vite at Herren har noe mer. Og om det begynner å stikke litt grann i sidene dine, kanskje litt både her og der, at å ja, å nei, kanskje er sant dette her, Håkon. Det er helt sant, for det er Guds ord. Og når du da er villig til å stille deg opp på kanten av redet, og så begynner Herren å blåse, og så begynner oppdriften å komme, hva skjer? Jo, du kan gjøre som ørnen. Halleluja! For den som venter på Herren skal få ny kraft. Og de gjør som ørnen. De bretter ut sine vinger, og så hiver de seg ut på oppdriften, og så lar de den hellige ånd føre dem opp, slik at Børselvdalen ikke bare blir at du vet at han er der, men du begynner å se Børselvdalen. Du begynner å se Kristus. Du begynner å se det fullbrakte verk. Du begynner å se hva Gud har gjort. Ja, må ikke bli for begeistret. Du, dette er det Herren ønsker. Det er nøyaktig Herrens plan i disse dager. Vet du hva det handler om? Hør her. Det handler i grunn om at mange Kristusmennesker som er frelst har blitt totalt vingekleppa. Totalt vingekleppa. Du skjønner, det er blitt sånn i dag at ja, men jeg er jo sånn og sånn. Jo, jeg må jo passe på at jeg ikke støter noen. Og for alt i verden så må jeg ikke rope høyt halleluja heller, for da blir det i hvert fall gærent. Vet du hva? Det er sånn en tendens over hele kristen Norge. Vi er totalt vingeklippa. Fordi at vi tenker som så at ja, men vi må jo oppføre oss. For vi må ikke vekke anstøt. Jesus, han var mer radikal enn vi noen gang kommer til å bli. Og du skjønner, Jesus når han går fram, de religiøse, han tok dem så det virkelig. Han var ikke nådig der. Og det er noe av det ønsker vi, at Maranata-tempelet i Oslo skal bli fylt opp. Ønsker vi det? Ja, hvor begynner det da? Amen, søster. Det begynner med deg og meg. Det begynner med oss, venner. Og jeg tenkte, denne lørdagskvelden, Herre, så ønsker ikke jeg bare at det skal bli sånn en koselig, pent lørdagskveld.
men jeg ønsker ånd og ild og kraft i våre møter, slik at det kan gjøre noe, det kan bli en forvandling i våre liv. For denne salen, det så massevis av mennesker som går fortapt, uten Gud, uten håp. Og jeg håper det at du skal få kjenne ingen fordømmelse, men at Gud kan virke gjennom hver enkelt en av oss. Om du ikke får det til, så det en som har fått det til. Det eneste han forlanger av oss, det at vi åpne for den hellige ånd. Det det eneste han ønsker, det å pris mitt navn. Amen. Vær åpen og takk Jesus, så skal du og jeg få kjenne halleluja. Livet strømmer, evig flyter, hvor da fjernt og nær, fjernt og nær. Priset være Gud. Og du skjønner, hvis du i vingeklippet, du vet at ørnen har slagfjær, bærer han på sine slagfjær. Og det som fint med ørnen, vet du hva det? Det at de slagfjærene, hvis de blir kuttet av, jeg hadde ikke vært frelst kanskje 3 uker, og så skulle jeg lede møte i Sarpsborg. Og du vet, jeg hadde jo ikke peiling. Så jeg, halleluja, jeg bare smalt i vei. Og etter møtet så tok eldstebroren meg inn på kjøkkenet, og så ga meg så øret han, at ja, nei, du må ikke rope, og du må ikke ta litt tunger, og du må ikke. Så alle slagfjærene mine, de ble bare kuttet av med en gang. Og der sto jeg som en ribba høne, tenkte, ja, nei, da var det jo ikke noe mer for meg. Men heldigvis så var det en annen vis, tidligere misjonær, som tok og trøstet meg litt. Og sa litt så. Og det jeg opplevde, det var at det, som ørnen, de slagfjærene, de forblir ikke avkuttet. Det ikke sånn at hvis du en gang har fått deg en smekk, så det liksom ikke noe mer igjen. Nei, slagfjærene, de gror ut igjen. De gror ut igjen. Og det noe som skjer i dag, skjønner du. Uansett hvor jeg kommer, så det så mange vingeklipp av kristne, og tenker at nei, det nytter ikke lenger her, og det litt enighet til andre. Men vet du hva, når den hellige ånd begynner å virke, hva skjer? Jo, slagfjærene begynner å komme ut igjen. Og mennesker som aldri, kanskje på 30-40 år, har kanskje ikke tørt å gjøre noen verdens ting, plutselig så kjenner de, halleluja, det jo godt å være frelst igjen. Amen. Det slagfjærene som begynner å komme ut, for når oppdriften den hellige ånd begynner å virke iblant oss, hva skjer? Jo, da har den hellige ånd noe å ta tak i. For uten slagfjærene så står du der som en ribba høns, men med slagfjærene så blir du ørne kristen. Da blir du løftet høyere opp, og du begynner å få se, halleluja, dette her har jeg vært med om før. Amen. Jeg tror for at Maranata, og hva kall det, hva du vil, altså. Noen, ja, men vi må ikke kalle det det, fordi jeg, nei, vet du hva, jeg blåser opp i det. Vet du hva, det Gud interessert i, og det sier jeg overalt hvor jeg kommer. Herren, han vekker opp misjonsforbundere, han vekker opp både pinsevenner og frie venner. Noen sitter der passive, men la det nå bare sitte der. Men den Herren får lov til å ta tak i. Det de menneskene Gud kommer til å bruke denne tid. Amen. Og da har jeg sagt, Gud, ja, da skal jeg være midt i strømmen. Da vil jeg være midt i strømmen. Amen. Da ønsker ikke jeg å stå der og se på både den ene og den andre, at nei, Herre, hjelp meg at jeg midt i strømmen. Amen. I Lukas, du skjønner, det mange forskjellige ting som kan være med og vingeklippe oss, vet du. Men Gud, være takk. I Lukas evangeliet kapittel 1, så står det om en kar. Han hadde, det hadde blitt sånn at det var hans tur. Ved loddtrekning, slik skikken var i prestetjenesten, så var det Zakarias som fikk tur til å gå inn og gjøre tjeneste i tempelet. Og Zakarias hadde en hustru som het Elisabeth, ufruktbar. Og hva skjedde? Jo, Zakarias kommer inn i tempelet for et himmelsk møte. Din hustru skal bli med barn. Hun ble kalt for den ufruktbare. Det jo ikke noe særlig koselig navn nå, hun ble kalt for den ufruktbare Elisabeth. Men nå skal din hustru skal bli fruktbar. Hun skal føde en sønn. Zakarias trodde ikke budskapet fra himlen. Og det alvorlig. For hun trodde ikke budskapet fra himlen. Han trodde ikke det. Og han ble stum. Men i det øyeblikket, som han kom ut, så skjønte de at han hadde hatt et syn, står det.
Fordi han hadde vært inne i tempelet. Han hadde fått møte en engel. Han hadde fått høre budskapet. Han trodde det ikke først. Men så ble han stum. Og når han kom ut stum, så skjønte folka han har hatt et syn. Og så går det en liten tid, og Elisabeth blir med barn. Og jeg synes det er så fantastisk godt når Maria kommer på besøk. Og så forteller hun at Jan, du snakker du. Du som var den ufruktbare, nå er du blitt med barn. Og jeg som ikke vet av mann, jeg jammer meg gravid, jeg jo. Unnskyld at jeg blir begeistret, men det er jo et mirakel. At noen som aldri har vært sammen med mann blir gravid, det er et mirakel som bare Gud kan gjøre. Den hellige ånd skal komme over deg, Maria. Så når Elisabeth fikk høre den hilsen, ja, så sprang døperen Johannes allerede da i mors liv. Det er noe med åndens liv. Det begynner helt ifra begynnelsen av. Halleluja! Du skjønner, det er noe Herren ønsker. Det skal begynne å springe i våre liv. Det skal ikke være dødt. Det skal ikke være sånn, å ja, nei, det var trivelig. Men det skal være mer enn det. Og Guds ånd fylte dem. Og de kunne få lov til å profetere. Den Zakarias, han var stum. Han ble stum. Men når Johannes ble født, skal vi lese, for dette her er veldig, veldig bra. Når Johannes blir født i Lukas, kapittel 1, så står det i vers 59. I Jesu navn leser vi fra vers 59. På den åttende dag skjedde det så at de kom for å omskjære barnet, og de ville kalle ham Zakarias etter faren. Men da tok hans mor til ord og sa, nei, han skal hete Johannes. De sa til henne, det er da ingen i din slekt som har det navnet. Altså, så var det noe tradisjonelt de skulle holde på med. Det er jo ingen i din slekt som heter Johannes. Hvordan i all verden kan det gå til? Du skjønner, det er å vingekleppe mennesker det. Tradisjoner, ritualer og sånne skikker som er overlevert ifra fedrene. Jesus taler om disse ting. Det har ingenting for seg. Og vet du hva, Elisabeth? Nei, han skal hete Johannes. Nei, men en kvinne kan jo ikke si noe. Jo da. Men det var, de trodde ikke. Nei, jo, nå må du komme her, Zakarias. Kom her. Og ba han om en tavle, for han var jo stum. Så ber han om en tavle. Og vet du hva? I det øyeblikket Zakarias gir Gud rett, så skriver han, Johannes skal han hete. I det øyeblikket så åpner Gud munnen hans. Amen. Når Zakarias så de fariseerne og skriftlærde, disse religiøse, pene, pyntlige fasadene som finnes overalt. Zakarias, han så rett på dem. Men han brydde seg ingenting. For nå hadde han vært stum. Og menigheten har vært stumme alt for lenge. Fordi vi bare ser på dem fariseer og skriftlærde, religiøse, alle disse store, flotte, pompøse predikantene som farer. Men Herren, han ønsker å sette et folk fri til å tjene den levende oppstandende Kristus. Halleluja! Og fullkommen satt fri. Derfor så ser Zakarias dem rett inn i øya, så skriver han, Johannes skal han hete. Den hellige ånd kom over han, løste han, satte han fri. Og han ble fylt av den hellige ånd, står det, og han profeterte. Amen. Det er herlig, Brumunddøl. Amen. Det er herlig. Vet du, Herren, i det øyeblikket, vi gir Gud rett. All right, det er mer land å innta for hver enkelt en av oss. Hva gjør vi med det nå, før Jesus kommer? Vet du hva? Tiden er kommet, venner. Vi skal ikke prøve å få det til. Jeg ber ingen om å skjerpe deg, for det går bare 14 dager, så er det like udan. Men vær åpen for den hellige ånd. Slipp den hellige ånd til i ditt liv. Halleluja, hva skjer? Jo, du vil få oppleve mye herligheter. Og du skal få oppleve som Zakarias når vi gir Gud rett. Jeg har gjort noen valg selv denne høsten. Mange kaller meg, jeg blir kalt så mye rart. Men vet du hva, det blåser jeg. Vet du hva, fordi jeg kan kjenne ham. Og kraften av hans oppstandelse. Amen. Det er det som betyr noe for hver enkelt en av oss. Det er ikke hva mennesker måtte si. Det er ikke hva frie venner sier om meg. Det er ikke hva andre sier om deg. Men hva er det Jesus sier om deg? Han elsker deg.
Han gav sitt liv for deg. Han for opp til himmelen for han skulle sende det som Faderen hadde lovt, den hellige ånd. Den hellige ånd her. Derfor så det så viktig, venner, at vi ikke bare framtiden nå, den blir ikke bare sånn at, ja, nei, vi må vente til den preker, og noen den, og noen. Nei, det holder ikke lenger, for i dag Herren å finne. Nå i kveld kan vi kjenne en fornyelse i den hellige ånd. Nå i kveld kan vi få oppleve mye av disse herlige sannhetene som Gud har talt om i sitt eget ord. Halleluja! Amen! Detta ønsker Herren. I Jeremia, jeg vet ikke hvor lenge jeg kommer til å preke, men det får vi se. I Jeremia kapittel 31, så står det noe. Og hør, jeg har tenkt på, vet du hva, jeg gleder meg til å komme inn til Oslo, Maranata, Oslo. Jeg har gjort virkelig gleder meg til å, oi, det har jeg gjort. Ja, det er herlig å være sammen, synes jeg. Om dette herlige navnet Jesus. Halleluja. Og så står det her, profeten Jeremia sier, i kapittel 31 og vers 4. Enda en gang. Amen. Enda en gang vil jeg bygge deg. Og du skal bli bygd opp igjen. Halleluja. Så enda en gang skal du pryde deg med dine trommer og gå ut i dansen med de glade. Så står det i begynnelsen på vers 5. Enda en gang skal du plante vingårder på Samarias fjell. Enda en gang. Tror vi det? Det var opp til flere jo. Det var opp til flere. Amen. Enda en gang. Enda en gang. Amen. Enda en gang, sier Gud. Jeg har ikke gitt dere opp. Enda en gang så skal Herren røre ved sitt folk. Enda en gang skal du få kjenne at Gud bygger deg opp igjen. Enda en gang så skal slagfjærene komme ut, slik at du skal bli løftet opp. Enda en gang så skal du få oppleve vingården i full blomst og full fruktbarhet. Enda en gang så skal du som kanskje har blitt kalt ufruktbar bli fruktbar. Enda en gang skal du bli fylt av den hellige ånd. Enda en gang skal du få lov til å oppleve profetiske henrykkelser. Enda en gang så skal tungemålsgaven flyte fritt iblant sitt folk. Enda en gang skal helbredelsens nådegave begynne å virke iblant Guds folk. Enda en gang, enda en gang, enda en gang. Jeg blir så begeistret, for Herren skal gjøre det enda en gang. Enda en gang. Halleluja. I Jesaja. Og hør, her sa Gud dette her. I Jeremia så sier han, enda en gang vil jeg bygge deg. Dette en inngrepen ifra Guds side. Men hør hva profeten Jesaja sier. I Jesaja 61. Det herlig. Så står det her. I Jesu navn skal vi lese. Vi kan lese ifra vers 3 der. Til å gi de sørgende i Sion hodepryd. I steden for aske. Ikke herlig? Gledes olje i steden for sorg. Lovprisningsdrakt i stedet for en avmektig ånd. De skal kalles rettferdighetens terebinter. Herrens plantning til hans ære. Og så hører vi. De skal bygge opp igjen. Når Gud har gjort et verk i våre liv. Når han har fått satt ting på plass, og begynner å pøse på, og slagfjær, alt dette som du har hørt blitt nevnt. Når disse ting begynner å virke iblant oss igjen, hva skjer? Jo, de skal være med å bygge opp. Jeg skal være med på det, jeg. Jeg har gjort dette valget. Jeg har bestemt meg, Gud. Et sted så skal du gjøre det. Ja, hvor det blir. Ja, det kan like godt bli her. Amen. Det kan like godt bli her. Enda en gang, sa Gud. Vi har det profetiske ord. Profeten Jeremia, han taler ikke bare på måfå. Det han var drevet av den hellige ånd. Så når Jeremia står fram, enda en gang, så skal Gud gjøre det. Halleluja. Halleluja. Og vet du hva? Så taler profeten Jesaja om et folk. De skal bygge opp igjen det som ble ødelagt i eldgammel tid.
genreise det som har ligget øde fra de første slekter. De skal fornye ødelagte byer, det som har ligget øde fra slekt til slekt. Dette gjør Herren i dag. Halleluja! Du skjønner, plutselig så hender Guds ord seg, og så sier han, jeg har utvalgt dere til redskaper. Søstra her var innom, høsten er moden, den er allerede hvit til høst. Men det er få arbeidere. Og så har Gud henvendt seg til oss. Dere er mitt folk. Dere er mine utvalgte. Du som er her i kveld, som er gjenfødt til et levende håp, du er blant de som Herren ønsker å bruke til å bygge opp igjen, til å gjenreise, til å la den hellige ånd få lov til å virke fram det som ble ødelagt i fordums dager. Uansett hvem som har gjort det, hva som har skjedd opp igjennom tidene, Herren, han ser ikke på det som var, men det som kommer. Han er en nuets Gud. Han er en fremtidsgud. Han er ikke en Gud der bak. Han er nå. Han er fremtiden. Han er håpet vårt. Og derfor har han utvalgt oss som er samlet her denne lørdagskvelden til å være med. Det som fordum var. Å, du skulle ha vært med på 50-tallet, Håkon. Ja, men det er dette som Herren, han har sagt, jeg skal gjøre det enda en gang. Jeg skal gjøre det enda en gang. Halleluja. Og det gleder jeg meg over storlig. Halleluja. Priset være Gud. Ja, hvordan skal det gå til? Jo, i Zakarias, jeg skal avslutte mitt enkle vitnesbyrd her denne lørdagskvelden, ifra profeten Zakarias, kapittel 4, veldig kjente vers. Men hør. Her er det mennesker som var utvalgt til å være med og bygge, gjenreise tempelet. Og de hadde, dem som drev med det, de ble veldig oppmuntret av profetene. Er det ikke herlig? Du vet at noen har liksom forbindet profeter med bare sånne slemme, stygge, mørke menn. De kom med dom, og de kom med det nå, de gjorde det. Men de fikk veldig oppmuntring av profetene. Den tiden tempelet skulle gjenreises. Halleluja. Priset være Gud. Så står det i profeten Zakarias kapittel 4. Og så står det her. Skal vi lese? Det er forhåpentligvis veldig kjent. Engelen i vers 5. Engelen som talte med meg, svarte. Vet du ikke hva dette er? Jeg sa nei, Herre. Da tok han til ord og sa til meg. Dette er Herrens ord til Zerubabel. Ikke ved makt, og ikke ved kraft, men ved min ånd, sier Herren, herskarenes Gud. Hvordan skulle tempelet bli oppreist, gjenreist? Ikke ved makt, ikke ved kraft. For Herren bor ikke lenger i et tempel som er lagd med menneskehender, men han bor i hvert eneste gjenfødt menneske. Halleluja. Er du født på ny, så bor den hellige ånd inn i deg. Han ønsker å bygge opp. Han ønsker å bygge Kristi karakter ut igjennom oss. Slik at Finn Arne Laugås sånn, sa at vi må bli frelst i fjeset. Sånn. Ja. Og du skjønner, det er veldig greit det å bli så frelst at du blir frelst i fjeset. Sånn som mennesker kan begynne å se at, halleluja, vi har noe. Amen. Ja, hva er det vi har? Vi har Jesus. Sølv og gull? Nei, det har vi ikke mye av. Men det vi har, det vil vi gi. Halleluja! I Jesu Kristi Nasarens navn, stå opp og gå. Og Zerubabel var en av disse tjenerne. Og så står det her videre. Hvem er du, du store fjell, som reiser deg foran Zerubabel? Bli til en slette. Bli til en slette. Halleluja. Han skal føre toppsteinen fram under høye rop. Nåde, nåde, være med den. Det er det Gud gjør i disse dager. Amen. Han bygger opp igjen. Atter en gang. Enda en gang så skal Gud gjøre det. Og da er spørsmålet, og jeg tror sikkert det, at vi som er her, vi tenker, ja, jeg vil være med Gud. Jeg ønsker å være med. Ønsker vi det? Amen. Jeg har nesten lyst til å ta håndsopprekning nå. Da har vi, det kunne vi gjort. Ja,
Amen. Er det noen som vil være med? Amen. Ja, men det var herlig. Ja, tenk deg så flott. Her har Gud mennesker allerede klare, ferdig til å si, ja, Herre, her er jeg. Tenk deg, Gud talte til profeten. Hvem kan jeg sende? Hvem vil gå for meg? Så har Gud allerede noen her som har sagt, Herre, her er jeg. Send meg. Amen. Det skjer ikke ved kraftanstrengelser. Det skjer ikke ved makt. Men alene ved min ånd, sier Herren. Halleluja. Alene ved min ånd. Og hvor den kommer til, der brenner pinsens ild. Og enda en gang, og vet du, jeg sa til Gud, Herre, er det et spesielt budskap som skal komme fram der i Maranata i Oslo? At enda en gang. For jeg tenkte, Gud, jeg vil tale ditt ord. Så sier Herren, ja, Håkon, enda en gang så skal jeg gjøre det. Halleluja. Og da kjenner jeg en veldig takknemlighet til Gud. Han har ikke glemt oss. Han har ikke glemt deg. Han vet så godt hva du tenker, hva du føler, og hvordan hverdagen måtte være. Prøvelser, vanskeligheter. Alderen kan gjøre sitt på både det ene og det andre. Men Herren har aldri glemt det. Han ser deg. Han vet hva du trenger. En sådan Gud har jeg. En sådan frelser har vi alle sammen. Halleluja. Jeg takker deg, Jesus. Jeg takker deg for hver enkelt en som er her inne. Herre, du er den som har all makt i himmel og på jord. Herre, du er den som vet hva alle og enhver tenker akkurat nå. Og du vet hva de måtte trenge til, Jesus. Om det er noen form for vingeklipphet, noen føler seg vingeklippa, noen slagfjær er vekk. Herre, så ber jeg i Jesu navn og ved den hellige ånds kraft, så skal slagfjærene, de skal komme fram nå i kveld. Slik at vi kan bli løftet høyere opp, ut av det som tynger. Ut av det mørke, ut av fortvilelsen, ut av depresjoner, ut av alt som hindrer deg å fullføre ditt verk, Jesus. Herre, jeg takker deg for at du er i går og i dag den samme, og du vil forbli det for evig og alltid. Herre, takker deg for at enn i gråhåret alder så skyter du friske skudd. Det er ingen skiftende skygg hos deg, Herre. Nei, du er den samme, Jesus. Å, vi priser deg. Takker deg, Herre, for at du møter behovene, og du setter mennesket fri i denne tid. Ikke ved makt, ikke ved kraft, men alene ved din hellige ånd. Halleluja, halleluja. Og vi priser deg, Jesus, og vi tilber deg. All æren og makten, den tilkommer deg i all evighet. Amen.